ISIL. Kristelig Folkeparti ser beskyttelsen av menneskerettighetene som en avgjørende del av utenrikspolitikken. Dette er en kamp for livet og menneskeverdet, for grunnprinsipp i vår sivilisasjon. Derfor er vern av minoritetene og menneskerettighetene en kamp hvor KrF skal stå i fremste rekke. Kjære landsstyre, arbeidsliv er satt på dagsordenen av regjeringen. De foreslår endringer i arbeidsmiljølova. Jeg skal hverken stemple regjeringens forslag som usosiale, brutale eller uanstendige. Jeg skal heller ikke hylle forslagene som fleksible, moderne eller inkluderende. Ja, noen vil kanskje si at dette høres litt ut som Jonas Gahr Støre. Mange fagre ord, og dere er usikre på hva jeg mener. Men jeg ønsker å tenke høyt om temaet, fordi det er viktig, både for enkeltmennesker og for vårt samfunn. Det er få ting som er viktigere for oss enn arbeidslivet. Derfor har vi brukt våre evner. Derfor har vi muligheten til å bli utfordret. Og ikke minst så er arbeidet med på å gi oss en trygghet, både for oss selv og for familien. En fast jobb er en trygg ramme rundt hverdagen. Men ikke alle er en del av det gode selskapet. Fafo-rapporten innmeldt, utmeldt eller påmeldt gir et bilde av utenforskapet i Norge. Det er 400 000 personer som er utmeldt av arbeidslivet. Det er ansatte som ikke har tilknytning til arbeidslivet i det hele tatt. Og med små sjanser for å vende tilbake til arbeidslivet. 400 000 mennesker. Så er det i tillegg 200 000 mennesker som jeg vil si er påmeldt. De mottar støtte med sikte på å vende tilbake til arbeidslivet. Og det er grunn til å bekymre seg. Begge disse gruppene har økt og økt og økt. Og uten kraftige tiltak for begge gruppene, så øker utenforskapet enda mer. Hva kan vi som samfunn gjøre for å hjelpe folk inn i arbeidslivet? Et av hovedsvarene finner vi i klasserommet. Men aller først så vil jeg komme med et lite hjertesukk. Jeg tror foreldre må lære barna sine at det er ok å mislykkes. Lære dem at nederlag er en del av livet, både i privatlivet og i arbeidslivet. Vi kan ikke reise på McDonald's eller Tusenfryd hver gang livet går oss imot. Å lære barna å reise seg etter å ha gått på en smell gjør det lettere for dem å møte motgang når de blir unge og voksne. Hvis forventningen er at livet skal være smertefritt, blir sjokket desto større når motgangen kommer. Jeg tror denne veka har vært særdeles sterk, fordi Lene Malin har gitt et så kraftig og viktig bidrag. Du har vist unge mennesker at selv de største stjernene kan slite. En takk til Lene Malin for nettopp den åpenheten som hun har vist. Men tilbake til klasserommet. Jeg var på en boklansering denne veka som minner meg nettopp om det. Det var Pål André Grenerud
som relanserte boka si alene nå igjen. Og jeg tenkte når jeg leste første siden av den boka, så slo meg det hvor viktig klasserom er. Jeg fikk jo da en hilsen inn i denne boka. Jeg fikk 2 bøker, dere lurer kanskje på det. Den ene stod det 'Kjære Knut Arild, klem fra Pål'. Så fikk jeg med en bok til. Den står det 'Kjære Trine', altså Trine Skei Grande. Jeg er postbudet til henne. Klem fra Pål André. Så står det 'Ikke glem julaften, stengt Pol'. Den. Så han tenker politisk strategisk. Men så leste han opp på denne lanseringen følgende ord. Dette er første side i boka. Tone Gudmundseth Larstorp. Denne nyutgaven av Alene nå hjem dedikeres i sin helhet til deg. Du reddet livet mitt rett etter mor døde. Uten deg som lærer på videregående hadde ikke vært det jeg er i dag. Du så meg, forsto meg og favnet meg med ditt lys. Din omsorg og oppmuntring reddet meg fra å avslutte livet som en ung mann. Så sa du, dette vil gå så fint for dere. Du hadde helt rett. Og det er der vi starter, i klasserommet. For skolen er et hovedverktøy for å hjelpe folk inn i arbeidslivet. Men hva er utfordringene i skole i dag? Jo, 50 000 elever mottar i dag spesialundervisning i norsk skole. Andelen med spesialundervisning øker jevnt utover i grunnskolen. Egentlig stikk i strid med alle prinsipper. Altså det er 5% som får spesialundervisning i småskolen, og 12% på ungdomstrinnet. Så vet vi at 70% av de som får spesialundervisning, da er gutter. Så vet vi også at når vi ser utviklingen fra 2002 og frem til i dag, så er elevgruppene blitt større og større og større. En dramatisk økning i den perioden. Og resultatet har ligget relativt likt i hele dette århundret. Vi vet det alle sammen. Frafall i videregående skole er på over 30%. Over 3 av 10 som starter i videregående skole, får aldri avslutta. Og vi vet at i enkelte fylker så vet vi at 7 av 10 gutter som starter på yrkesfag, faller fra underveis. Hva er et av KrFs hovedsvar? Jo, KrF vil sikre tidlig innsats i skolen gjennom økt lærertetthet på de laveste trinnene i grunnskolen. Vi foreslår å innføre en norm for lærertetthet i småskolen, som i praksis vil sikre 2 lærere i hver klasse på 1. til 4. trinn ved alle grunnskoler i landet. Ja, dette er en reform som vil koste. Dette er en reform som KrF ikke vil sette i gang med uten at den er fullfinansiert. Og den vil koste opp mot 1 milliard. Men det vil altså gi 2 lærere fra 1. til 4. trinn. Hva vil det medføre? Jo, det vil jo medføre at vi vil kunne redusere spesialundervisninga. Det vil medføre at lærerne får mer tid til hver elev, ikke minst i den tidlige fasen, som vi vet er den mest kritiske. Og så vet vi det, at det finnes, det vil si, helt vanlige utfordringer i klasserommet, som må bli løst i helt vanlige klasser i klasserommet. Det er ikke unaturlig at en førsteklassing og en andreklassing
sliter litt med å knekke lesekoden. Men det er i første, andre og tredje trinn dette må løses, og ikke i ungdomsskolen. Det er å gå i gang med en tidlig innsats. Så jeg har en tydelig og klar beskjed til nye førsteklassinger som starter høsten 2015. Lykkes KrF med vårt budsjettarbeid, så får dere en dobbelt sjanse. De som starter i første klasse høsten 2015. Dere får 2 lærere. I Sverige nå så er det valgkamp. Der er det tverrpolitisk enighet om nettopp dette forslaget. Både moderaterne og sosialdemokraterne går til valg på det som er i realiteten en blåkopi av KrFs forslag. Dette er det prøvd ut også i enkelte kommuner. Dovre har gjort det i Norge med stor suksess og med enormt gode resultat. Ja, det vil koste, som jeg sa, en betydelig sum, men det vil også være en viktig motivasjon. For jeg tror vi skal være så ærlige å si at både elever, lærere og foreldre har hatt en veldig turbulent start på dette skoleåret. Lærerne sitt nei til forhandlingsresultatet mellom KS og Utdanningsforbundet er et tegn på en djup tillitskrise i skolen. Den første, og den førte jo lærerne ut en streik som ble avsluttet denne veka. Jeg har forståelse for læreren sin frustrasjon. Hvorfor det? Jo, fordi de opplever et enormt sprik mellom de ordene som vi politikere bruker om lærerløft, drømmelæreren og viktigheten av nettopp læreryrket i valgkampen. Jeg kan bare lese på Høyres partiprogram. Hva står det der? Høyre vil beholde og rekruttere de dyktigste lærerne ved hjelp av økt lønn, fleksible arbeidstidsordninger. Det er klart, det forhandlingen som var her, var jo ikke nettopp et svar på det. Derfor så tror jeg at KrFs satsing på tidlig innsats, det vil være et av de beste svarene vi kan gi til skolen nå. Jeg tror det vil være en enorm motivasjon for både lærere, foreldre og elever. Og jeg tror også det vil hjelpe til motivasjon til lærerne, for de ser dette er den beste starten vi kan gi eleverne inn i norsk skole. Derfor er dette en av de første sakene Hans Olav Syvertsen har på sin liste når han starter forhandlingene med regjeringen i oktober og november måned. Jeg tror jeg noterte når det var i dag. Jeg lovte at jeg skulle snakke om arbeidslivet. Og jeg tror at noe av det lærerne har sagt, er noe av det som må prege arbeidslivet generelt. Det å ha en fast jobb med en fleksibilitet og en mulighet til fleksibilitet, det er viktig. Og jeg tror kombinasjonen av trygge rammer og mulighet til å ha en god fleksibilitet, det gjør også at vi yter mer og bedre. Regjeringen har altså kommet med endringer i arbeidsmiljøloven. Og jeg har lyst til å si at til forskjell fra en del av de andre tingene denne regjeringen har kommet med, tenker på segway og båtmotorer og litt sånne ting, så vil jeg si at her er det store og viktige endringer som kommer til å ha konsekvenser
reelt, både politisk og rent, på godt og vondt. Så dette blir interessant og spennende bilde. Det som er mindre interessant, det er hva Arbeiderpartiet sier. For de sier med en gang at dette er en brutalisering av arbeidslivet. Og det virker nesten som at arbeidsmiljøloven anno 2014 er mer heldig enn noe annet. Da synes jeg det er veldig mye mer spennende og interessant å lytte til tankesmien Agenda, som også er plassert på den politiske venstre siden, men som tør å gå inn og se på hva regjeringen har levert, og si både noe positivt og negativt av det. Jeg skal ta noen eksempler. Agenda har blant annet signalisert at Arbeidstilsynet kan være vel så godt skikket til å ivareta arbeidstakernes rettigheter som fagforeninger. Og de nevner at i de tilfellene der arbeidstaker og arbeidsgiver har blitt enige om en turnusordning som går utover de rammene som arbeidsmiljøloven sier, så i stedet, altså der arbeidsgiver, arbeidstaker, blir enige om en endring utover arbeidsmiljøloven, skal da fagforeningen få en vetorett? Eller skal det være Arbeidstilsynet som gjør en faglig vurdering om dette er klokt eller ikke? Der sier Agenda. Her er det mer klokt at den vurderingen gjør Arbeidstilsynet, og ikke fagforeningen. Jeg er helt enig med Agenda. Så ser vi at når det gjelder avtaler om arbeidstid, så er det i dag stor frihet i arbeidsmiljøloven. Jeg har lyst til å si det. Men likevel så må arbeidsmiljøloven i 2014 være tilpasset det moderne arbeidslivet vi ser. Det vil si at vi faktisk har vintersportsendinger på søndager som gjør at kommentatorene ikke skal bryte arbeidsmiljøloven for å få lov til å kommentere. Det vil si at når Avinor driver flyplassen, ja, hvis det snør 18 timer på rad, så tror jeg vi må måke i 18 timer. Og det vil si at skjer ting knyttet til vår ambulansedrift, så må det ikke være ulovlig å redde mennesker. Jeg tror at vi får en større legitimitet rundt vår arbeidsmiljølov om vi ikke har så mange brudd. Da må vi jo reparere arbeidsmiljøloven til å være i samsvar mellom det som er reelt sett her. Altså, Trondheim kommune fikk altså 26 000 brudd, lovbrudd knyttet til arbeidsmiljøloven. Nå er jeg litt skeptisk til hvordan trøndere oppfører seg av og til. Men jeg tror ikke at vi skal si at de er så mye verre enn oss andre. Jeg tror det viser at vi også trenger å modernisere arbeidsmiljøloven på en del av de områdene. Og så har jeg lyst til å gi regjeringen honnør på en ting. Det er at når de nå sender ting ut på høring, når de har dialog med partene, så behandler de alle likt. Det er ikke en forskjellsbehandling der LO blir løftet opp og diskutert på kammerset, og så sitter Unio, YS og akademikerne og får resultatet av de forhandlingene i et høringsnotat som det er alltid bestemt på forhånd. Der har den blå-blå regjeringen gjort som Bondevik II, likebehandling. Det synes jeg er bra. Men så til et område der KrF har en betydelig skepsis. Økt adgang til midlertidig ansettelse.
Der vil også si at det som er bra i det regjeringen gjør, er at de sier så tydelig at fast ansettelse skal være hovedregel. Det er bra. Og jeg kom ikke med en konklusjon her. For nå er dette på høring, og vi får svarene fra høring allerede 25. september. Og jeg tror vi skal ta oss tid til å lytte til de gode høringsforslagene som jeg tror vi kommer inn der. Både fra organisasjonene, fra funksjonshemmede sine organisasjoner, fra arbeidsgivere, arbeidstakere. Vi skal se bredden i dette. Og jeg har invitert LO-leder Gerd Kristiansen og NHO-sjef Kristin Skogen Lund i etterkant av den høringen å komme til KrFs stortingsgruppa og redegjøre for sitt syn nettopp til denne problemstillingen her. Men det vi vet, og jeg vil si mye tyder på, er at hvis vi får en liberalisering av midlertidige ansettelser, så vil arbeidsgiverne søke å erstatte noen av fast ansatte med midlertidig. Dette har skjedd i en del land i Europa. Hva opplevde det? Jo, det de opplevde er at unge med en oppmyking av regelverket fikk midlertidige ansettelser da det var gode tider. Arbeidsgiverne investerte da mer i de som hadde fast ansettelse gjennom kurs, videreutdanning, mentorprogram. Så jeg når nedgangstidene kom, så var de unge som først og fremst hadde fått midlertidig ansettelse, veldig utsatte. Det var også, vil jeg si, negativt for de bedriftene. Fordi at det er ikke positivt hvis en skal nedbemanne, at det er bare de unge som forsvinner ut, og den eldre blir igjen. Så det er også spørsmål rundt produktiviteten rundt dette. Men jeg vil si, erfaringene fra de landene som har gjort dette i Europa, er veldig blandet. Og faren er at vi får et todelt arbeidsmarked. Det er de med faste jobber blir enda tryggere, fordi de får en buffer av midlertidige ansatte som tar støyten i de vanskelige tidene. Og arbeidsmarkedsforsker Knut Rød mener at dette kan føre til høyere arbeidsledighet. Og det må være motsatt av det KrF ønsker med endring av arbeidsmarkedsmiljøloven. Vi ønsker flere faste ansettelser. Vi ønsker en større sysselsetting. Vi ønsker et mer inkluderende arbeidsliv. Og vi ønsker selvfølgelig en moderne arbeidsmiljølov tilpasset de behovene vi har. Så har regjeringen også noen gode argument for å se på dette. Hvorfor det? Jo, fordi midlertidige ansettelser kan gjøre at flere får prøve seg inn i arbeidslivet. Og det er viktig. Og jeg har lyst til å si at en midlertidig ansettelse kan være en viktig inngangsport til arbeidslivet for utsatte grupper som sliter med innpass i arbeidslivet. Og jeg mener også den rød-grønne regjeringen må jo ha stilt seg spørsmål. Med 8 år med rød-grønt styre så vet vi at personer med nedsatt funksjonsevne i en tid der arbeidsledigheten eller sysselsatte gikk opp, så gikk sysselsatte og andelen med de med nedsatt funksjonsevne gikk ned. Altså en negativ utvikling for de med nedsatt funksjonsevne. KrF ønsker en harmonisering av regelverket for midlertidige ansettelser i tjenestemannsloven og arbeidsmiljøloven. Hva vil det si? Jo, en harmonisering
mellom offentlig sektor og privat sektor. Vi kan ikke ha sånn at vi skal ha ett regime i offentlig sektor, et annet regime i privat sektor rundt denne type problemstillinger. Jeg skal bare kort oppsummere. Det viktigste for KrF er at vi sikrer at fast ansettelse blir hovedregel i norsk arbeidsliv. Faste behov skal dekkes gjennom faste ansettelser, fordi vi tror at det gir en trygghet i hverdagslivet som er godt både for enkeltmenneske og familie. Så er det avgjørende for oss at en eventuell økning og økt adgang til midlertidige ansettelser skal føre til flere faste stillinger på sikt. Hva vil det ligge i dette? Er vi eventuelt med på det, så vil vi ha noen sjekkpunkt inn i fremtiden, at da skal det bli flere faste stillinger på sikt. Hvis ikke så mener vi at å se på mer midlertidig adgang er noe vi bør revurdere. Det som er spesielt når vi snakker om midlertidig ansettelser, er at verstingen på dette området, det er staten. Det er offentlig sektor. 11,4% av de ansatte i offentlig sektor er midlertidig ansatte. I privat sektor så er det nesten halvparten, 6,8%. Og bare for å ta hvor galt det er i staten. Snittalderen for fast jobb i vitenskapelig stilling ved universitet og høgskoler er nå på 43 år. Altså snittalderen på fast stilling. Det vil si at hvis dere hører om en mann eller dame som er 35 år, som har fast stilling ved et universitet, så er det også en på 50 som har ventet denne 50. For snittalderen er 43 år. Så vil jeg si, en lege, så er snittalderen for fast ansettelse 42 år. Og hvorfor tar jeg opp dette? Hvorfor mener jeg det er et problem? Jeg tror at leger greier seg relativt greit i vårt samfunn. Men jeg er opptatt av kreftforskningen. Jeg er opptatt av pasientbehandlingen. I den sammenheng så er dette en viktig problemstilling. Det er sånn, jeg er selv 42 år, og jeg er vel midlertidig ansatt. Og jeg ser på sentralstyret. Leverer jeg over 10%, så får jeg kanskje fast ansettelse. Men foreløpig midlertidig ansatt og lever godt med det. Men dette er viktig for kvaliteten. Så når vi snakker om midlertidig ansettelse, så må vi jo kunne skille mellom ting. Fordi at noe av midlertidige ansettelser er jo helt uproblematisk. Det gjelder vikariat. Det kan være kortvarige ansettelser. Det er langvarige midlertidigheten som er problemet. Og det er en midlertidig ansettelse blir erstattet av en annen midlertidig ansettelse, altså seriedimensjon. Og derfor så mener jeg også at vi må se på blant annet det som gjelder tidsaspektet her. Der det i dag er en regel på at vi skal være mer enn 4 år. KrF har sagt tydelig i vårt program, og det har sagt det på en god måte. Det bør være 2 år. Og det er et meget godt program. Jeg sa jeg skulle invitere Geir Kristiansen og Kristin Skogen Løven. Jeg har invitert dem. Det kunne jo vært spennende og at de får lov til å snakke litt om søndagsåpne butikker.
Men der får vi altså ikke to forskjellige syn. Der står disse to maktdamene fullt og helt på KrF sin linje. De sier nei til søndagsåpne butikker. Og de er ikke alene. Hele bransjen sier nei til søndagsåpne butikker. De ansatte sier nei til søndagsåpne butikker. Familiene til de som er ansatte, sier nei til søndagsåpne butikker. NHO sier nei. Det norske folk sier nei. Vi kommer til, hvis vi får søndagsåpne butikker, så kommer vi til å få dyrere varer. Vi vet at i Danmark så førte dette til en kostnadsøkning og ingen større inntekter. De måtte åpne åpningstidene 10-15% mer og ingen omsetningsøkning. Og vi vet at dette kommer til å gå mest utover distrikt, de små butikkene. Og vi vet at dette har en sentraliseringseffekt. Så er jo fordelen da at det er ingen som går på barrikadene for søndagsåpne butikker. Men det er bare så synd at det er en etat, for å bruke det uttrykket, som har bestemt seg for det, og det er norsk regjering. De har bestemt seg for å gå på barrikadene for det. Og så bruker de uttrykk som at dette skal være frivillig. Alle vet jo det. At i en konkurransesituasjon, så når en gjør det, så fører det til press på den andre. Og derfor så synes jeg også at Venstre sitt forslag om at dette skal ha en kommunal handlefrihet, er også bare en ansvarsfraskrivelse fra Venstres side i dette spørsmålet. Min utfordring til regjeringen er: ja, vi vet hva dere har sagt, men det finnes altså nå ingen helhetlig, grundig evaluering av konsekvensene av dette. Det minste jeg forventer er at den nå går i gang sammen med de partene som er berørt, og gjør en grundig evaluering og utredning av det. Og så vil jeg utfordre regjeringen også på hele verdiperspektivet rundt dette. Vi har et samfunn der vi opplever mer stress, der vi opplever et større tempo, der vi opplever slitasje av en art som vi for noen tiår siden gjør at vi har fått nye diagnoser. Trenger vi ikke en dag som er litt annerledes? Og så kan vi ha søndagsåpne skoger, søndagsåpne kirker, søndagsåpne familier. Jeg synes vi skal lytte til Per Arne Dahl, som nå blir biskop, som har nettopp sagt at vi trenger søndagen som åpen dag, og ikke la den bli lik alle de andre dagene. KrF går til full kamp for å sikre søndagen, for å sikre at folket får viljen sin med å ha en dag der vi får mer tid til hverandre, og der ikke kjøpepresset blir større og større og større. Jeg ser faktisk ingen argument for den løsningen som regjeringen har tenkt på, og vil også peke en viktig, alvorlig pekepinn til regjeringen. Dette er en særdeles
viktig sak for KrF, velger dere å gå mot KrF, folket og alle som er berørt, så er det et meget negativt signal fra regjeringen, og jeg håper landsstyret er enig. Ja, Hans Olav Syvertsen sitter vel nå og forbereder det viktige budsjettarbeidet som kommer. Jeg tror ikke det er tid for de store skattekuttene akkurat nå. Ja, hvorfor mener jeg det? Ja, det er jo fordi at regjeringen har jo selv bedt et eget utvalg se nå på store skattemessige endringer. Scheel-utvalget, som ble satt ned av Stoltenberg, og som fikk fornyet sitt mandat og endret sitt mandat av Siv Jensen, har fått følgende jobb. Land i Europa har land etter land redusert selskapsskatten. I Sverige reduserte den fra 28 til 22%. Vi har sett tilsvarende endringer i Tyskland, i Danmark. Det har vært sosialdemokrater, det har vært konservative. Land som Norge konkurrerer med, har redusert selskapsskatten betydelig. Derfor så tror jeg at Norge også er nødt til å gjøre det samme. Hvorfor det? Jo, fordi norske bedrifter konkurrerer nå mot bedrifter som for 5 til 7 år siden vi hadde relativt samme skattenivå, men der disse bedriftene nå har en lavere skattesats enn det de har. Det tror ikke jeg er mulig å kunne ha over landet. Og Siv Jensen sa at trengs det et økonomisk handlingsrom, skrev direkte til Scheel-utvalget og sa trenger dere skattelettelser, et handlingsrom, altså det trenger ikke være provenyneutralt. Dere kan bruke en del av budsjettets handlingsrom for å få dette til. Og for å si det sånn, jeg vil si at det Siv Jensen gjorde her, er at hvis hun nå kommer med store skattelettelser i det budsjettet som er nå, så for å bruke et folkelig uttrykk, det hun har gjort, er at da har hun eventuelt bedt om et råd fra en advokat, og før rådet fra advokaten kommer, så velger hun å gå til sak. Hvis hun leverer store skattelettelser i dette budsjettet. Så dere bildet? Hun har bedt om et råd. Hun har sagt at jeg kan få et faglig råd. Det kan godt være at vi trenger å gjennomføre store skattelettelser fordi at det er gjort ute i Europa. Da mener jeg det er veldig galt å bruke opp handlingsrommet på andre skattelettelser når vi vet at vi kanskje må gjøre store endringer i selskapsskatten. Og her har vi altså hele det økonomiske fagmiljøet både på Norges Handelshøyskole og BI med oss. Derfor så mener jeg det er et usedvanlig tydelig og viktig signal KrF har gitt til regjeringen. Så er det jo sånn at Arbeiderpartiets måte å se på skatteendringer tror jeg ikke vi skal kopiere. Det er jo sånn at Bondevik II gjennomførte jo betydelige skattelettelser til næringslivet. Hva ble resultatet av det? Resultatet ble flere arbeidsplasser. Utviklingen fra 2003 og de årene fram til 2008
var jo en eventyrlig vekst i å skape arbeidsplasser. Og hovedgrunnen til det var en meget klok økonomisk politikk under Bondevik II. Og Bondevik II greide å redusere skattene til næringslivet. Men de greide jo også å redusere helsekøen. Stoltenberg hadde akkurat det samme skattenivået. Ja, det var jo sånn at Stoltenberg sa jo at det er jo sånn at Kjell Magne Bondevik han gav jo nesten en sånn jeg vil si profetisk nådegave hos at akkurat Bondevik sitt skattenivå er det eneste riktige. Og så sa han at å redusere bitte litt det vil føre til mindre velferd. Da er mitt spørsmål hvorfor øker ikke du litt hvis det kan gi mer velferd? Jeg tror at vi skal ha et mer avslappet forhold til skattenivået, men innenfor en ansvarlighet. Men Stoltenberg reduserte altså ikke skattenivået. Men hva ble resultatet? Mens helsekøene gikk ned under Bondevik II, så gikk de opp under Stoltenberg. Hva var det vi så? I dag fikk vi altså fasiten på hvor mange nye sykehjemsplasser det ble under helseminister Støre. 567 sykehjemsplasser. Jeg kan garantere at det er mulighet å gjøre både noen reduserte skattelettelser overfor flere enn 567 sykehjemsplasser. Hva var det Støre skrev i pressemeldingen 8. oktober 2012? Det var den pressemeldingen, bare for å huske minne dere på det, det var den pressemeldingen der det kom med en setning som aldri skulle med. Det stod en setning: vi vil aldri klare å gi tilskudd til 12 000 plasser. Derfor er det viktig at vi skriver tilsagn om tilskudd til 12 000 plasser. Og på dette området så forventer KrF en kursendring i regjeringens forslag til statsbudsjett. Særlig at staten må ta et større ansvar i finansieringen. Laila Dåvøy og Line Henriette Holten Hjemdal. Nei, jeg sa feil, beklager Line. Det er en følgelig feil. Har altså i 8 år sagt at staten må være med og ta et større ansvar. Skal vi få til et resultat? Aldri lytta de rødgrønne. Og resultatet ble 567 plasser. Nå er mitt budskap, og det kommer til å være vårt budskap inn i budsjettet, nå må den blå-blå regjeringa lære av de rødgrønne sin fallitterklæring. Nå må staten ta et større ansvar på dette området. Kjære landsstyre, jeg skal avslutte med å si at vi går nå et særdeles viktig høst i møte. Dette statsbudsjettet blir den første store prøven for denne regjeringen. Og KrF vet at det politiske balansepunktet det ligger i sentrum. Derfor så kommer vi til å ha veldig store forventninger.
Jeg begynte denne talen med å snakke om det utenrikspolitiske feltet. Og jeg kan bare si det som så. KrF har ikke en krone å avgi til verdens fattige eller de fattige her hjemme i det budsjettet som kom. Vi gikk til valg der menneskeverdet stod i sentrum, og det kommer den blå-blå regjeringen til å kjenne når vi setter oss ned for hverandre. Vi har altså ikke en krone som vi kan gi og ta fra verdens fattige og de fattige her hjemme. Det var noe lett ansikt. Jeg sa det motsatte. Jeg nevnte tidlig innsats i skolen. Det blir et viktig budsjettkrav for KrF. Jeg kan ikke nevne alle sakene, men dere vet at KrF kan jeg være trygge på vil løfte opp distriktene, landbruket, og når vi kommer til budsjettet. Jeg tror våre muligheter er utrolig gode. Det skal være et gjenkjennelig KrF. Og de kravene som vi gikk inn til valgte for et år siden. Da vi gikk til valg, så sa vi at familie og menneskeverd er våre viktige saker. Og vi skal være et parti for de som trenger det aller mest. Allerede nå så mener jeg at vi har fått en familiepolitikk som har gitt en større valgfrihet. Vi har greid på menneskeverdsområdet og løftet viktige saker allerede nå som viser at vi har stoppet reisa mot et sorteringssamfunn der de rødgrønne på felt etter felt hadde åpnet en liberal dør. Dette budsjettet blir for oss å vise at vi skal være et parti for de som trenger det aller mest. Og derfor så tenker jeg at det er den beste og viktigste delen Hans Olav Syversen skal ha, fordi det er å kjempe for de som trenger det mest. Det er ryggraden i det KrF står for.